Velkommen til denne ekstra nyhetssendingen på Pedagog-TV. La oss se litt nærmere på opplæringsloven, paragraf 9a, 3, andre ledd. Dersom noen som er tilsett ved skolen får kunnskap eller mistanke om at en elev blir utsett for krenkende ord eller handlinger som mobbing, diskriminering, vold eller rasisme, skal vedkommende snarest undersøke saka og varsle skoleledelsen, og dersom det er nødvendig og mulig, selv gripe inn. Det var alt for i dag. Setter tilbake til pedagogstudenten hjelper deg. Står nå utenfor rektorskontor her på Bjerkedalen skole. Her sitter nå nyansatt Laurus Grorud og prater med rektor om hans stilling. Nå skal vi ta en liten titt. Følg med inn! Ja, det er en fin sammensetning av klassene der. 10 gutter og 9 jenter. Ja, nei, det ser ut som en veldig fin gjeng det, altså. Ja, det er det, altså. Vi har ikke hatt noen konkrete mobbesaker heller, men i det siste så har vi opplevd at det er noen utfordringer på 9. trinn. Spesielt blant jentene, altså. Nå, hva er det disse utfordringene går ut på, da? Sånn? Nei, altså, det er liksom en del jenter som klager på at det er en del utstenging. De har ikke noen venner å snakke med, de er uopplagte, og de har ikke det samme lærelsen som de hadde før. Det virker som det er skjult mobbing da, som er problemet her. Det kan du altså trygt si, og vet du hva? Det er det første du må ta tak i. Hva skal Lewis gjøre? Er han overlatt til seg selv? Kommer han selv til å bli utsatt for skjult mobbing? Og vil han merke det? Følg med i neste episode! Som bakgrunn for et slikt arbeid kan det lønne seg å bruke en modell som legger føringen på hvordan man skal gå frem. Et eksempel på en slik modell er SPA-modellen av Holmberg og Luster 1998. Modellen er en sirkulær modell med 5 punkter. Rapporteringsfasen, kartleggingsfasen, planleggingsfasen, utførelsesfasen og evalueringsfasen. I dette tilfellet er det blitt rapportert fra rektor om mulig usynlig mobbing i 9b. Usynlig mobbing er negative sosiale handlinger som utføres gjentatte ganger over tid mot en forsvarsløs part, som for eksempel baksnakking, ryktespredning, styggeblikk, utfrysning og manipulering. Som ny lærer i en klasse kan et godt utgangspunkt være en samtale med de andre lærerne på trinnet. I samtalen med rektor så fikk jeg høre at det var noen trøbbel med jentene på 9. trinn. Hvordan opplever du dette? Siv nevnte noe om det før du sluttet til hun som hadde 9B for deg, men det er ikke noe jeg har lagt meg til, altså. Nok i det, altså? Nei, jeg har ikke sett noe til det. Men tidligere har du kanskje hatt noen lignende tilfeller, hvor det på en måte har vært problemer som du på en måte har skjønt at det var noe, og du gjorde det kanskje noe spesielt da for å gjøre det bedre? Ja, det har vært borti litt hist og pist, men altså, hva skal man gjøre da? Vi så en film og snakket litt om det. Det var ikke noe mer enn det vi gjorde, altså. Hva skal Lauris gjøre? Er det rektor som har misforstått? Prøver Arnar å koste problemet under teppet for å slippe overtid? Følg med i neste episode! Det er ikke sjeldent at lærere oppfatter de sosiale situasjonene i klasserommet og friminuttene forskjellig. Vi har ulike opplevelser fra vår egen oppvekst, noe som gir oss ulike måter å se den aktuelle situasjonen på. Om vi oppfatter det som mobbing eller ikke, avhenger av dette. Nå kan du virkelig arbeide med SPA-modellens kartleggingsfase settes i gang. I en kartleggingsfase handler det om å kartlegge den sosiale situasjonen. Her kan man benytte flere forskjellige kartleggingsverktøy. Et eksempel på kartleggingsverktøy er sosiogram. Et sosiogram har den hensikt å kartlegge det sosiale mønstret i en klasse. Dette kan gjøres ved at du leverer ut et spørreskjema til klassen, hvor du ber dem om å skrive ned 3 personer som de helst vil være med i friminuttet, og 3 personer som de helst vil være med i team. En annen måte å gjøre dette på, hvis du føler at ikke dette er lett å få fram i din egen klasse, er å ta dette på elevsamtaler. For i en elevsamtale kan du bake inn disse spørsmålene i et faglig innhold. Et annet verktøy er observasjon i friminuttet.
Her kan du alliere deg med de andre lærerne på trinnet og på skolen for å få et godt og bredt spekter av synspunkter på situasjonen i klassen. Her er det viktig at alle i tillegg til å observere noterer ned det de ser, så man får alt godt dokumentert. Et tredje kartleggingsverktøy er elevsamtalen. I forkant av elevsamtalene kan du gå gjennom de overordnede temaene du skal ha i samtalen med hele klassen, så alle er kjent med disse før de kommer inn. Når de kommer inn på elevsamtalene, har du på forhånd gjort klart et skjema med disse temaene, som da for eksempel kan være trivsel, mobbing, læringsmiljø, osv. Du noterer rundt de temaene dere snakker om på arket, og til slutt signerer både du og eleven dette arket. Dette er viktig som dokumentasjon videre i kartleggingen. Ja, reis opp! God dag, 9B! Vær så god og sitt. Siden jeg er ny og sånn, så er det mye jeg ikke vet om klassen deres. Så for at vi skal komme best i mulig i gang med å jobbe med oppgaver og sånn, så lurer jeg på noen ting. Og det er blant annet noe jeg har tenkt å stille dere på et sånt ark som dere får ut etterpå. Det er hvem dere liker best å jobbe med i timen, og hvem dere er mest med i friminuttet. Så da bare setter dere opp tre personer her på hver. Det er skjønt? Flott. Hvordan synes du den gikk? Det gikk greit. Samarbeid og alt funket bra? Det gikk greit. Når jeg så dere jobba i timen og sånn, så virket det som det var litt vanskelig for liksom å jobbe kontinuerlig godt sammen. At det var mye sånn småbrudd og sånn. Er det noe du kan være enig i? Ja. Men da kan vi jo kanskje se på neste gang da. Det er kanskje noen som du samarbeider bedre med. Så hvem, til neste gang, hvem er det du kunne tenkt deg å jobbe med da? Så si to. Jeg liker veldig godt å jobbe med Caroline og Anniken, men jeg vet ikke om de vil jobbe med meg. Hva skal Lauritz gjøre nå? Er det Jasmin som blir utsatt for den usynlige mobbingen? Eller er hun bare genert? Følg med i neste episode! Nå skal vi over i planleggingsfasen, der vi skal se på funnene vi gjorde i kartleggingsfasen. Sosiogrammet her viser tydelig det sosiale mønstret i klassen. Vi ser hvem som er populær og mindre populær. Man kan se mulige hierarkiske mønstre, men vi kan ikke fastslå noe. Sosiogrammet gir oss et godt grunnlag for å starte arbeidet med tiltakene. Gjennom observasjon får man innsyn i de sosiale settingene der mobbingen oftest pågår. Vi så at en elev blir holdt utenfor, men selv om det kan samsvare med sosiogrammet, trenger vi mer informasjon for å konstatere dette. Elevsamtalen kan være med på å konstatere det foreliggende ved å bekrefte eller avkrefte sammenhengen i sosiogrammet eller situasjonene fra observasjonene. Ved oppfølgingsspørsmål gir elevene tydelig uttrykk som støtter funnene i sosiogrammet og observasjonen. På bakgrunn av dette må læreren vurdere hvilke tiltak som elevgruppen kan profitere best på. Nå skal vi over på gjennomføringsfasen, hvor vi skal se på mulige tiltak. Det viser at mesteparten av mobbingen foregår før og etter timene på skolen. Derfor er det viktig at læreren er på plass i god tid før timen starter og i friminuttene for å forhindre at dårlig adferd finner plass og kan utvikle seg.
Hei. God dag. Hei, hei. Hei. Forskning viser at en god autoritativ lærer som fremstår som klassens tydelige leder, gjennom å ha klare regler, vise omsorg og være kritisk til elevens frihetsgrader, kan være med på å redusere omfanget av mobbing i en klasse. I en klasse med et nedsatt taleklima vil være ekstra viktig med forhåndsindelte grupper og klare instrukser på hva som skal gjøres. Yes! Vi gjør sånn som det vi gjorde for 2 uker siden. Vi bytter læringspartner. Som dere kan se her, så ser dere oversiktet. Da bare flytter dere så at det passer med det kartet jeg har tegnet opp her. Vær så god, sett i gang! Teambuildingsaktiviteter som styrker læringsmiljøet. Disse kan gjøres alene, men de kan også flettes inn i faget. Riktig valg av aktiviteter kan ofte ha en positiv påvirkning på læringsmiljøet og bidra til å få et større inkluderende og felles kollektiv i klassen der alle føler en tilhørighet. Eventuelt så kan man bruke et annet tiltak, og det er å benytte seg av skolens ressurser i form av sosiallærer og helsesøster for de som har det tilgjengelig. Ja, men bare sette i gang. Hvem starter? Nei, det er bare en av de sakene. Jeg kan starte fotosyntesen, det er noe med sola og plantene. og når plantene tar seg sollyset, så kan de lage sukker, for eksempel. Glukose. Glukose? Nei, jeg føler noen får glukose. C6, H2, H6. Yes. Og annet som vi lager fotosyntesen, det er oksygen. Da er vi kommet til evalueringsbiten. Det er vanlig at evalueringen gjøres sammen med eleven som blir mobbet og foreldrene. Har tiltakene gitt ønskelig effekt, kan læreren jobbe videre i forhold til å forebygge eventuelt tilbakefall av den uønskede aktiviteten. Dersom tiltakene ikke gir ønsket resultat, eller at elevene eller foreldrene ikke er fornøyde, må det fattes enkeltvedtak. Hva er så et enkeltvedtak? Da må skolen se om elevens rett til et godt psykososialt miljø etter paragraf 9A1 i opplæringsloven er brutt. Mener man at retten er brutt, må skolen beskrive hvilke tiltak som skal settes i gang for å stoppe mobbingen. Her er det viktig å skille mellom undersøkelser for å avdekke de faktiske forhold og tiltak eller intervensjoner for å stoppe mobbingen. Hvis skolen mener at retten til et godt psykososialt miljø ikke er brutt, skal det likevel fattes enkeltvedtak om at retten ikke er brutt. Det er klagerett på vedtak, og dette går rett til fylkesmannen. Normalt så blir det ikke fattet enkeltvedtak på mobbesaker, men skolen er i sin fulle rett til å gjøre det, om ikke annet for å understreke sakens alvor.